Det var det. Ja. Der på. Der er ikke fast. Jeg ser han nesten ikke på bildet. Det kan han da komme. Jeg tror, men de lager alltid minst bølge når de ser fort, sant? Når de kjører sent og de har lett av motoren, da må de jo være litt høyt, og sant? Da blir det bølge da. Og nå kommer han. Som en gall, ass. Jeg ser nesten ikke båten her, vet du. Flytt deg! Oi, sand. Da er raskere enn deres båt. Hæ? Da var raskere enn deres båt, sant? Ikke så. Han kjørte forbi Holmen mindre enn 10 sekunder. Ja. På et sekund kjørte han forbi det. Nei, 5 datavåre, altså. Men jeg hadde tatt 3 hvis jeg hadde kjørt det. Nei, 2 hvis jeg hadde kjørt det. Nå kommer han tilbake. Ja. Men du ser, jeg er ganske langt ifra, så jeg da. Nå er jeg så langt ifra. Oi da. Oi, ja. Han kommer jo nesten ikke nærmere. Oi, jo da. Tjo. Hæ? Se da, bølgene, de er nok ikke så jækla store. Nei. Hvem er det da? Jeg tror våre kanskje lager litt større. Men dere skal gå fortere i hvert fall. Bæ! Kulast! Håret står jo rett bak.